Det ser du nevner blant annet her noe som illustrerer det. Og da det skjedde et tragisk overgrep på et familiemedlem, står det her. Hva skjedde da? Ja, jeg vil ikke utdype det. Men tenk på hva skjedde med fader din del. Det som skjedde med meg, jeg vet at jeg hadde vært drapsmann i dag, hadde det ikke vært for Guds kjærlighet. For jeg vet hvordan gamle håpet reagerte. I år 2000 så skjedde det veldig mye i mitt liv også. Og da var det noen som angrep min sønn. Det var situasjonen var sånn at han var i hvert fall blitt sparket ned av en som hadde svart belt i karate. Mm. Og jeg kom inn i den situasjonen på natta full. Så jeg fikk blackout. Og da slo jeg den personen veldig kraftig. Mm. Slik at han måtte på sykehuset. Mm. Ja. Og han lå ut der i respirator til å begynne med. Det var det som skjedde med min sønn. Ja. Og jeg vet at det som skjedde etterpå da, med det andre familiemedlemmet mitt, hadde det ikke vært for at Gud hadde kommet over meg, så hadde nok jeg også suttet i fengsel på lange fengselstid. For det er nesten, det er bare Gud som kan lære seg å tilgi og leve sånn. Jeg har tilgitt de menneskene som har gjort det som ble gjort da mot datteren min. Da. Ja. Så hadde det ikke vært for at kjærligheten som har vært i mitt hjerte, så hadde nok jeg suttet på lange fengselsstraffer nå. Og da hadde jo blitt saken enda verre. De hadde jo ikke kunnet vært ute og vært der for mine barn, som jeg har lyst til å være for nå resten av mitt liv. Mm. For det har jo også Guds kjærlighet hjelpet meg å gjenopprette kontakten med barna mine igjen. Og alt det. Alt, for det står at Gud leger alle sår. Han gjenoppretter alt, står det. Mm. Så Gud gjenoppretter alt. Alle Guds løfter stemmer etter hvert som du begynner å leve det. Men det kommer gradvis etter hvert som Kristus vinner skikkelse i oss. Mm. Han må vinne skikkelse i oss, står det. Hvem er det han vinner over? Jo, over det gamle, forderva, forpesta mennesket som vi er. Alle mennesker er forpesta i seg selv. Mm. Ja, men det er derfor Gud, han skaper et nytt menneske. For se, han som er i Kristus, han er en ny skapning. Alt det gamle forganger å gå bort. Og det er en individuell vei for hver og en av oss, hvor fort vi blir kvitt det gamle mennesket. For alt skal bli nytt. For det menneske som er født av Gud, står det i Johannes 1, 13-14 og 15. Det er ikke født av mannsviller av kjøtt og blod, men det menneske er født av Gud. Guds egen DNA, den hellige ånd, er kommet inn i oss. Den er det. Jeg holder redde på å skrive en bok. Det jeg har fått sett visuelt den dagen jeg ble frelst, holder jeg på å skrive noe. Det heter Klonet med Gud av Jesus. For å se hvor nær Gud er med oss. Du vet, i Kolossene 2, 9 og 10 så står det: hele guddommens fylde er legemlig puttet inn i Kristus, og i ham er vi fylt. For slik som han er vi på denne jorda, står det. Wow, og han er kjærlighet. Gud er kjærlighet. Det er det eneste djevelen ikke kan kopiere av nådegaver, la oss si, er kjærligheten. Han kan kopiere alle de andre tingene, men ikke kjærligheten. Vet du hvorfor? For Gud er kjærlighet. Og slik som han er vi på denne jorda. 1. Peter 4, 6 står det: ved ånden som han har gitt oss, skal vi leve slik Gud lever. Og det menneske lever i kjærlighet. Det menneske kan ikke synde, står det, det som er født av Gud. Og det er en individuell vekst for hver og en av oss. For etter en kort stund prøves og fristes av, går jeg fra herlighet til herlighet. Det skriver jeg også om herligheten i den boka. Jeg har fått sett her Guds herlighet, som er her på jorda. Ikke for at jeg blir noen flink kristen, som jeg sier. For jeg kunne ikke bli en kristen person. Nei, derfor skaper Gud et nytt menneske. Så uansett hvordan fortid du har, så må du bli en ny skapning. Og det er mange som ikke vet kanskje at du må dø først, for Gud lapper ikke på det gamle mennesket. Nei, derfor tilintet gjør han det gamle mennesket som du er. Derfor står det i Romerne 6:6, for vi vet at det gamle mennesket ble korsfestet ved Jesus Kristus. Så nå regner jeg med det, HP, at det sitter en hel del seere som har fulgt med nå, og de har hørt hva du har fortalt. Og ja, og det er jo veldig sterkt det som Gud har gjort i ditt liv. Og så sitter det kanskje noen der som tenker at ja, mon tro om det er mulig for meg også og bli frelst. Og ja, kanskje er det noen som ønsker å bli frelst i kveld. Hva vil du si til de da, HP? Jeg vil si at, som jeg har sagt tidligere, kommer til å smake at Herren er god.
Det er ikke å bli en religiøs raring, eller å holde på med ditt og holde på med datt. Det, det gjelder å få et nytt liv, et individuelt liv, som inneholder alt det du måtte ha her på jorda. For at Guds kjærlighet, den leger alle sår. Alle de bekymringene og plagene som sitter i ditt gamle sinn, det kan ingen psykologer eller noen andre fjerne. De kan kanskje reparere deg og hjelpe deg en liten stund. Men når du blir frelst, så skal du høre hva som skjer. Mitt forpeste og gale sinn, som ikke kunne snakke engang, er blitt nytt. For vet du hvorfor? For når du lyder hjertet ditt, så fornyes sinnet ditt, står det i Efesene 4, 23 og Romerne 12, 2. Du får et nytt sinn, kjære menneske. Et nytt sinn. Og når Gud fører et menneske, i det nye sinnet finnes ikke plager, smerter eller den kjærligheten som du ikke har hatt. Jeg vet det, for jeg har fått en sånn kjærlighet som overgår alt mitt forstand, står det. Ja. For det står i ro i Filipperne 2, 5. Ha det samme sinnelag som Kristus har. Og det er bare det sinnet som jeg har fått fra mitt hjerte, som kan lyde Gud. Hva står det? Ditt menneskelig sinn kan ikke det. Derfor skaper Gud et nytt sinn inni deg, kjære menneske. Og det å bli frelst, for når du blir frelst, så blir du et Guds barn. Da begynner din vei med Gud. Før du tar imot Jesus Kristus, er du et vredens barn. Og da kommer du til å gå til grunne. Du gjør så godt du kan. Men du kommer ikke til å strekke til. For når du tar imot Jesus Kristus, så blir du skapt inn i Jesus Kristus. Til et liv som er ferdiglagt. I Efesene 2:10. Og det vil jeg ønske deg å oppmuntre deg til. Kom og kjenne og smake at Herren er god. Og det kan hvem som helst. Du må ikke bli så voldsom og gå så lenge som meg. Hadde jeg visst dette fra jeg var 5 år, så kunne jeg hatt Guds beskyttelse og veiledning gjennom hele mitt liv her på jorda. Så det er det det handler om. Om å ta imot Jesus inn i sitt hjerte. Og få kjenne på at kraften. For i Kolossene 3:11 så står det: I Kristus Jesus er alt.